I dag så er vi her på Sandvikstien. Her har det gjennom vinteren i samarbeid med Kristiansund kommune foregått et arbeid for å gjøre Sandvikstien enda bedre. Har blitt populært helt siden åpningen sin Sandvikstien, men det har jo fremdeles vært en del utfordringer, slik som trappa som vi har litt lenger opp her og ser konturene av oppå her. Den trappa er kommet på plass for å gjøre et vanskelig tilgjengelig område godt og trygt å gå på. Et arbeid altså som vi i KNT gjør nå i vinter. Ja, det er det at skjer når andre bruker det du lager, da, så er det jo koselig. Ja, nå har det jo vært noen timer ute her da. Er det ikke folk som bruker det? Ja, før snøen kom nå så var det jo 10-15 stykker som gikk forbi oss hver dag. Men nå ble det jo mye finere enn det vi egentlig trengte i utgangspunktet, og så vi er veldig stolt om å trappe her. Hva tenker du om Sandvikstien som tursti? Nei, det synes jeg er kanskje den finasen, men den ligger jo ikke så sentralt til som Havstien for eksempel. Da. Men fin er den. Jo, jeg synes det er kjempebra. Mm. Hva liker med naturen her da? Nei, jeg har variert og nære. Og god på fjæra, og veldig fint. Har vært det mye før Sandvikstien ble etablert? Nei, ikke før, nei. Men det har vært det en del etter. Både med barn og barnebarn og venner.